Ja, nå har vi satt og stampet på land. Ja. Det blir litt stillstand i stund. Det blir stillstand i stund. Til april var. Ja. Nå er vintersesongen ferdig. Det blir en dårlig sesong. For det er bare. Det har ikke vært vær heller. Nei. Lekkasje i båten etter den fjordhøstsesongen, så var det mye å rette opp i. Hold i båt og... Ja. Alt mulig. Feil på gire har du også fått. Ja, gire var ødelagt på 90. Ja. Bare det. Men det er sånn som gire. Sånn er det. Det er det. Ja, nå er det rent dekk. Så vi bare legger den i flyttebrygget. Det er nydelig vær. Nydelig.